Jegerpodden, en podcast av og for jegere. Hjertelig velkommen til en helt ny episode av Jegerpodden. Det nesten så du som bare skal prate, så det ingen for... Det bra at vi skal prate så lenge, for det sikkert stemmer helt. Nei, det, du ikke helt deg selv om dagen nå, nei. Du grogge I stemmen og... I kroppen nå. Manflu og feber og... Lugger med folde hender nå et døgn. Han bare venter på at det skal være over. Du har tatt covid-test, eller? Nei, jeg har ikke gjort det. Jeg har ikke blitt med det, ja. Det jo liksom ikke om moten lenger å ha covid. Nei. Så. Jeg tipper kanskje at du har det. Ja, I hvert fall det noe som mitt kroppen vil ha, I hvert fall. Det helt på rene. Men dagens episode jo et riktig godbit av en episode, og det passer jo bra for at det faktisk sesongens siste episode. Ja. Etter den fredagen her så blir jeg litt juleferie, både for oss og for jegerpodden slutter å slippe dem ha oss å høre på hver vekka. Det kan jo være godt å slippe unna. Ja, det... Ja, det sesongens siste episode, og ja, juleferie, sier du, men vi skal nå snart ha et liveshow I Oslo neste vekka, men det I hvert fall siste som blir lagt ut. Jo, ja, og så vi skal vel sikkert lage noen mer episoder I mellomtida I jula her også, sånn at vi skal bli helt I oss, nei. Og vi har nå alle mulige ambisjoner om å komme styggstert tilbake på nyåret, da. Men den her episoden, det nå et opptak fra et liveshow vi hadde oppe I Lierne. Ja, I juli faktisk, man lenge siden. Ja, og der det jo med opp til flere gjester. Det jo en Alf Joar Aspnes som er hovedgjest og som vi tar lengst praten med. Men Magnus var jo med og underholdt litt, og så dukket jo opp en gjest som ikke resten han skulle være gjest selv også. Ja, det er flere som har dårlige kompiser. Sånn Ronny Kveli, han måtte ta det på strak arm og få beskjed om å komme opp og sette seg I stolen, han gitt. Men det klarte han med bravur, vil jeg si. Så det gir, selv om det var litt overraskende for han og for resten, så gir ikke opptaken og inntrykk av det, for han god til å prate for seg. Så det kan jeg nok nå straks se frem mot. Vi laget episode sist I Danmark, så vi har ikke... Hun har gjort så mye annet, landet og vært syk, da. Men en jaktdag har vi nå fått det også. Ja, det har vært en jaktdag på onsdagen den uka her. Det jo en felles kompis av oss som reineier, og som har vært plaget de siste ukene egentlig, med mye tap og funnet mye kadaver til gaup. Så han har jo han er jo ivrig jeger selv da. Absolutt. Og har veldig, veldig god hund også ja, her vel skadefri nummer to som han får de fant mye kadaver og fikk skadefelling og skaut egup og gikk ut lange stunder så fant han enda flere kadaver og fikk skadefelling igjen denne uka her da. Og da fikk vi noe bare med å hjelpe til på det, og det gikk nå egentlig både fort og veldig bra. Ja. Det har vært gøy opp frem på, og hadde litt frem og tilbake og finnet hvilke spår som var rett. Mm. Men når vi fanget til det, så ble det noe uttak fort, og jeg følte at jeg sto veldig bra til. Jeg trodde jo egentlig jeg skulle få se gøpa som kom ned på meg her, men... Legg til det at du var ikke helt feberfri, og du var ikke helt deg selv I daler. Nei, det gikk på parasett I jaktløst, ja. Ja. Men, og forholdsvis... Men jeg slapp det som var greit, at jeg frøs jo hele tiden. Så det var liksom ikke mye kaldere å være ut. Så, men jeg følte det stod ganske bra til her, og så trodde jeg egentlig at gøpa kom rett på meg. Men fortsatt på øversiden her, uten at jeg fikk se noen ting, så ble jeg en sånn tanga utover mot den sjøen der. Så tenkte jeg, så jeg hunden opp på tur dit, så da faen jeg må jo få se gøpa, for det jo bare et hjert 300 meter fra meg, ut på den tangaen. Ja, det vet jeg ikke engang. Nei. Så jeg tenkte, det skal jeg få se, men jeg så klart ikke å se noe gøpa, så på en stund så kommer hunden ut på der, så ser hunden.
Og så hører jeg at det kommer noen bjeff, liksom. Det var ikke los, liksom. Det var mer sånn frustrasjonsskjelling, da. Ja. Så jeg begynner å ringe på Thomas og så ser jeg at jeg ser hunden utpå her, men kanskje gøpa har enten klatret opp noen plass utpå her som uten at jeg har funnet ut av, eller skrødde inn til noen steinhuler eller noe sånt. At ikke han hadde helt kontroll på å gå veien. Mm. Og mens jeg står og prater med meg i telefonen, så ser jeg nå ute i vattnet. Men jeg liksom ikke helt skjønner, for jeg har ikke lagt isen der ennå, så jeg skjønner ikke helt hva det er, og så ser jeg det kommer nærmere mot, så ser jeg at faen, det er jo gøpa, den kjenner svømmen der. Ja. Så var det vunnet å si, det tar han at det kommer jo gøpa, så det blir greit, ja. Så jeg skler nå bare ned på ræva, ned til vaskanten, og ventet til hun kom der da. Ja. Da ble det noe greit. Det er en merkelig oppførsel av den gøpa. Ja, veldig rart. Det må jeg bare få si også. Ja, for det var ikke sånn press på heller. Nei, ikke har vært i jaga lenge. Nei. Og klart det var perfekt føre sånn hundmessig, for det er ikke mye snø, og den som har gjort det av gøpet, det var ikke noe utholdet, men også spesielt oppe på terrenget der, og spesielt oppe på tangene der, der er det jo et sånt terreng som gjør at hun skal ha alle fordeler. Det er jo så mye bratte bergkanter og sånn avsatser som hun lett spretter opp, hvis hun vil. Nei, så gaupa har alle fordeler i terrenget der, og hun har jo hatt alle muligheter til å komme seg unna. Så jeg har spekulert mye på hvorfor hun valgte å gjøre det. For det første så er det ikke... Jeg føler hun har brukt en del jaktdager til gaupa, og har vært for det en gang før at hun har krysset i råk i elv. Det er det eneste. Det er snakk om 3-4 meter, liksom. Det, ja. Så jeg synes det var fryktelig spesiell oppførsel, og grublet mye på hva som har skjedd. Vi snakket jo med Via om å liksom kunne ha skledd ut om, og så at det var mest av grepet og dotte ut i vattnet selv, men når du vet hvordan egenskaper katten har. Ja, det er nesten det er mest trua på meg. Jeg så ut når du får ut det. Men altså, for det er jo kaldt lenge, og det er veldig sånn, det er mye sånn glatt berg, da. Så klart ja, at kommer du på et sånt, ikke så hjelper ikke med klørene, liksom. Da fer du ut om det. Ja, men det har det, altså. Den kontrollen har jo dyrene. Og så hvis det er is på understøen, så kjenner jo katten det. Ja. Nei, det var jævlig rart, men det var en pussy opplevelse sånn sett også, for det er liksom jeg har noe skutt i bare ei gøp før, så det er ikke alt som har så mye erfaring med det, men jeg har noe vært med på noen fall, og det er liksom ikke sånn, det går jo som regel ganske fort, ja. For at du får ikke noe forvarsel på det, dyret er jo helt stille i skogen, og det er bare sånn som et spøkel som plutselig står der, ja. Mens her var det jo mer sånn at det er vest i, det er vanskelig å anslå tid da, for det er vanskelig å besøye når det er sånn situasjoner, men sikkert en par-tre minutter, da. Så vet jeg at noen gjenstår å skjønke opp. Ja. Ja, for det var liksom, jeg vant ikke å se stygg mye på her før jeg hadde skøt deg, men jeg så nok til at jeg skjønner hvorfor de helst ikke vil svømme, for det var hun var ikke å svømme her. Nei, jeg vet ikke. Det var jo ikke noe røff sjø eller noe heller. Nei. Så, men det er mulig at hun har sikkert sett meg, da. Ja. Men det var noe også... Det er jo ikke jakt, sånn sett, det er jo skadefelling, så det er jo ikke samme, altså jakt er jo for så vidt spennende for de, men det er jo mer et sånn tydelig mål. Ja. Det handler jo om å få felt det dyret, og så er ikke så, det blir litt annet enn hva vi er vant til på vanlige jaktdager. Men det er jo privilegert som får lov til å være med, og det er jo, når... Det er jo rart, liksom, skal ikke jeg si at jeg har full kontroll på gaupene oppi her, men jeg har nå spåret ganske mye de siste årene at jeg flyttet hit, og det har jo ikke vært noe all verden til gaup. Nei. Det har vært liksom langt imellom å ha sett spår, men det har skjedd et eller annet i vinter, for nå er det jo, har det vært flere, og det er klart at det gjør jo sett for reineierne, det er ikke tvil om. Nei, det er klart det er... Det er tøft og vanskelig å dem å holde på nå, for at, jeg synes jeg, altså, nå er det siste 2-3 ukene, så har det dukket opp så mye spår, og det er familiegrupper, det er enslige, og det kommer ikke opp på viltkamera, og det,
det är liksom det är allt möjligt rart så det det kan ju se bra ut mot 1. februari som ska tänka sån jägermässigt men klart för dem som har betedyr som för går här så inte lika artigt. Nej, det är nog en dag som har blivit en för mig sagt och likans ny personlig rekord på antal grader kroppstemperatur på ved felling. Det är jag ganska säker på. För mig för att jag har varit varm ganska många gånger på jakt. Så var det en varmen där en helt annan igen. Ja, så hade det var nog tre stycken som stod och kikade på att du skulle ta det ett kvardag på gruppjakt. Nej, inte. Inte. Men det var ut kanske inte det var lite vanskligaste skudd i världen med häglare. Det var möjligt. Det var möjligt att få det. Men det var mer att du var på tur ute så att det var någon minut lite osäkerhet om jag måtte svømme. Jag var heldigvis var på langsving. Det var bra. Så det. Men för jag stämmer min ersa fullständigt så jag som vi må bara vara glad för att vi har ett upptag på dagar eller kan sätta över till en Ronny Kveldi och Alf Joar Aspnes. Mm. Vi satt over til dem. Ja, ja, ja. Tusen takk. Her var det stoppfullt. Endelig så jegerpodden i Lierne. Lierne jo ikke bare et kjerneområde for Bjørn, Gø på Jerv, det jo kjerneområde for jegerpodden-lyttere. Så endelig vi her. Hæ? Vi skal ikke bruke tida på å gå gjennom programmet, for det var den flinke husjegeren som gjorde før oss. Yes. Men vi skal, for først skal vi ikke være der alene. Neida. Og det står instrument her og fullt bakke, så her har vi tråd på å bli en veldig bra kveld. Ja, vi må si tusen takk til Ytterdalstuna og Liv Martin som inviterte oss. Og gi dem en liten applaus, de har jobbet hardt. Og så er det jo sikkert at alle vet av Jegerpodden, men vi driver også en liten rar podcast som der vi ferer rundt i Norge og Sverige egentlig, og prater med jegere. Og den nyeste episoden av Jegerpodden, den skal ikke få lov til å være med og lage i lag med oss her nå. Og så, som min Inge sa, skal vi ikke være alene. Vi skal ha med oss noen gjester. Vi skal ha med oss to gjester i kveld. Den ene gjesten, jeg vet ikke at den gjest selv ennå. Så vil jeg si at det en av dere som sitter i salen, som skal være med som gjester. Så vi må kjenne litt på det. La det synke inn. Men før vi tar en gjestene, så skal vi ha med vår gode venn og jegerkompis og favorittmusiker. Ta vel imot Magnus Hessegrei. Tusen takk. Ja, tusen hjertelig takk, og god kveld alle sammen. Det vann jeg til å si Finn, vi gikk på henne nå. Det helt fantastisk å komme hit og se at det ja, det ikke så mye som en kvadrat ledig til rommet. Det har ikke gått inn en reiskatt om du har spissen der begge ennå. Vi har jo vår gode venn som dessverre ikke med, han er jo død da, han er jo ikke med oss i kveld. Nemlig Svein Jæger Hansen. Han er bra på reklamere når han kan. Og han har jo du skrevet i låt om. Eller te i hvert fall, som en hymne. Kanskje vi skulle ha tatt rett og slett god stemning for å sette stemningen litt. Ja. Leve og inn til. Av og til så kommer det dyr på post. Men ikke i dag. Nei, ikke i dag. Og da kan du føle deg ganske lost. Men ikke i dag. Nei, ikke i dag. For vi har det som farge mørke sinne kvitt. Juhu! Ja, men den er glemt at å si. Det er de som skal sønge det. Det burde vi egentlig ha øvd på før i. Det kommer på gefilen, står det. Når jeg sier det at for vi har det som farge mørke sinne kvitt. Juhu! Sånn, ja. Så sur i morgen, tryna, smile, blikk. Og det blir god stemning.
Du kan jo ikke den, egentlig. Men det går jo stygt bra. Vi øver på denne en gang til, nå så har vi den inn. For vi har det som farge mørke sinne kvitt. Så sur morgen tryna smiler blitt, og det blir... Ja. Ingen impotens eller polio med litt Stå på avgang eller brå bronkitt Og vi tar til både rømgrøt og pomfrit Og det Jæger Hansens villmark sakkevitt Av og til så verker dagen grå Men ikke i dag Ikke i dag Det som farge mørke sinne kvik Så sure morgen Tryna smile blitt Og det blir god stemning Impotens eller voldig og blitt Nå har magen lille brå blokkitt Og går til både rømgrøt og konflikt Og det Jæger Hansens Vildmark sakker Og det halvvind ved Orgen ved Men uløp Rår og dyran fer Og hele intensjonen har spett fallitt Ja, da stig fra aska opp så ubestrykt For alles kjære jæger Hansen med sin akkevitt Og gir oss det som farge mørke sinne Så sure morgen tryna smile blitt Og det blir god stemning, ingen impotens Stå på avgang eller brå bronkitt Og vi tar til både rømgrøt og pomfrit Og det Jæger Hansens Vildmark sakkevitt Ja, det Jæger Hansens Vildmark sakkevitt Og hør, det Jæger Hansens Vildmark sakkevitt Det kommer oss gjennom det her litt sinte blikkene du sender meg for at jeg, den låten vi ikke har avtalt Eller er det noe annet? Det var ikke en vi har skjønt for oss å spille Men, da tar du den med sammen nå Ja, så er vi ferdig, så er vi ferdig med Skal vi ta anyway? ja, det følger som bestemmer Tørlig vi en til Ok Neida, det er verdifullt å spille låta hans Sven, særlig fordi at det handler litt om akkevitten hans, og etter at vi kom ut med akkevitt som heter fangstrapporten, som vi egentlig ikke skal stå og reklamere, for det er ikke det, men henne, og det hører jo med til låta, tenker jeg, da, å fortelle om henne. Så har jo ikke vært i selv noen virmaks akkevitt, så vi må jo sønge om ikke annet. Ja, for nå er ikke det er lenger, nå er det var. Det var Jæger Hansens virmaks akkevitt. Ja. Det blir mer musikk. Men vi skal altså ha opp kveldens første gjest, og som vi nevnte helt innledningsvis her, så vet ikke vedkommende at den skal være gjest. Og det kanskje noen som har ønsket at det var dem, og noen kanskje enda flest med gruva. Men det ikke våres feil at dere her ble som det ble. Det på grunn av dine gode kompiser. Så folkens, gi en stor applaus til kveldens første gjest, Ronny Kveli! Jon Petter God dag Jon Inge, kom og sette deg Du skal få en mikrofon her Der har du mikrofon, vet du Har du noen gode kompiser? Jeg tror ikke jeg har noen gode kompiser Det var akkurat det jeg ønsket meg. Ja, for det er litt sånn 50-årsferien til dem, forstår jeg kveld. Ja, jeg trodde det var det, men nå begynner det å gå over litt. Ja. Nå skal jeg flytte PC-en min, så vi kan sette og se på stikker. Ja. For dem som ikke kjenner deg, Ronny, så bruker vi alltid å lette våre gjester i Jægerpodden introdusere seg selv litt. Og det første bildet vi har her, for dere som ser det, der står det altså Ronny Rør og seksuelle tjenester av S. Jo, men det gjør jo meg litt, det gjør meg litt nysgjerrig da, på en introduksjon. I
Jo, jo, men jeg driver med, med rør og det som innfølger bær. Så man må jo tilfredsstille kundene. Ja, så, det de vil ha. Selvfølgelig må han få det han vil ha. Ja. Da, men da, du rørlegger, med andre ord. Ja, det vel det I utgangspunktet, men jeg kan ta på meg oppdrag. men jeg vet det, ikke. Det er landbrukeren kaller det attåtnæring, ikke? Ja, noen må tjene penger på. det jo det som jeg startet. Vi kjenner jo ikke det, Ronny, men jeg har hørt navnet ditt nevnt I mange sammenhenger. Så jeg vet at du en ivrig jeger. Ja, jeg har vel kanskje jakta, så det var... Så det gikk med pil og bogo og jakta mus, for det sånn. Og nå jeg seksuelig kjæreste, da, så det ikke så... det jo ikke så langt unna noe, da. Jeg må jo følge inn, ja. Jeg kan si, det jo det samme som meg til Jon Inge, at jeg har ikke treffet deg før, men jeg, det jeg derimot har hørt om, det oppdrettet ditt. Ja, og det har vært tigget opp I podden før. Ja, det helt riktig. Det ganske spesialisert, vil jeg si. Ja, jeg tror ikke det mange som der... Det genene, for å si sånn. Nei, for dere har spesialisert dere på blanding mellom jentunge og drever. Ja, og det tenker jeg at... jeg har et bilde her. Det skal være flere å satse på. Ja. Faen, du har fått det her, Hans. Det altså... Der kjæringen var ute, ja, det tror jeg. For dere har vi mor og far og sønn. Ja. Ja. Faren ble dessverre avlivet, men to andre han lev. Ja. Ja. Men dere, det bare ett kull med du har hatt. Ja, det ble så suksess at vi dro til merke. Ja. Jeg har faktisk hørt rykter om at det var ganske nært. Det ble nummer tre også. Ja, men det var med Harvel ens... For å si sånn, jenten jo ganske god da. Så det var noen som ønsket par med den jenten. Ja. Og så fortalte han at, så sa jeg det at nå begynner jeg I løpen, så nå skal vi forå. Mm-hmm. Og med sommer jeg åpnet døra til jenten, det kommer dreveren ut. da tenkte jeg, nå faen jeg gjort. Men det gikk bra, det ble jemt også. Ja, så å si. Ja, ned til hvert fall. Ja. Så det skal vi prøve til høsten, og må se om det blir bra. Ja. Men vi har jo, uten at du vet, gjort litt research på det, Ronny, og et av de tingene som kom opp tidligere var at du har en elgpost oppkalt etter deg som heter Ronny-posten, som etter skigen I hvert fall kom I forbindelse med at du skjøt din første elg, og nå, jeg vet ikke noe mer. Men jeg skulle gjerne hørt din historie, eller om det var ikke helt sikkert det første elgen, men I hvert fall var en tidlig ut som ga navnet Ronny-posten. Nei, det var ikke din første elg, men det var nummer to. Jaha. Vi har bildet av den, ja, vet du? Jo, da gjorde du et dønn. Altså, ikke akkurat den, men det I hvert fall et eksempel av arten. Ja. For en del av elgjegerne I salen... Hva skal jeg vrive unna her, men... For en del av elgjegerne I salen, så kan jo herre ligne veldig på en gammel ku. Ja, noen tror det. Ja. Det kan være snarere ikke en kalv, da. Ja. I hvert fall når de kommer alene, sånn. Ja. Så, ja, jeg skal ting sånn inn for kalv. Det var ikke noe lykkelig følelse som 15-åring og skjøt dere der sånn. Da sto tårene I øynene for å se rett ut. Det skal sies da at det var... Vi gjør litt research for gjestene, men det var forholdsvis enkelt å gjøre research på en Ronny, for de var forholdsvis gavmild med... Ja, de bygde på. Men heldigvis så har jeg ikke fortalt om bare de gangene det har gått dårlig, og de har også fortalt om de gangene det har gått bra. Det synes jeg jo... Vi kan jo applaus for her, og en... Dere var jo av bildet, men nå kunne se at dere ser ut som en brutal bjørn. Ja, han var voksen, ja. Og jeg var helding, og... Gjerne fortelle historien, hvis du har den. Ja, hva lang vil du ha? Nei, ta som du vil. Du.
Nei, hele situasjonen var jo det at vi har jo noen plotter som var gode og fant sporet, og Jogg og Bjørn i god stund, og så ble de revig, så de måtte, eller ikke revig, men de ble skadet. Ja. Så de ble kjørt til Nordli at dyrlagen. Og så har vi egentlig gjett opp, så sa, som jeg satt og åt mat, og så begynte jeg med å dro frem vinflaskene. Da kjente jeg at, nei, faen, vi har bjørn i terrenget. Vi gir ikke opp noe. Og jeg har jo en jemt stående i bilen, som i vest var god til å spåre bjørn, men ikke noe mer enn det. Men han var... Spåret. Han spåret. Så sier jeg, noen som blir med, så ferie. Ja, så var en som sa det, ja, med fer. Tog med hund, og så gikk i 200-300 meter, og hun kastet seg vinkelrett på et spår, og sier at, dammen, nå hier bjørn. Så gikk i 500 meter til, og så begynte hun å pistre i banje. I slapp, men kom og hjelp meg, for at de står i et molsjukt felt, sier jeg. Og han hadde tigget to hunder før, så rekte man kommer i rettur. Ja. Og rett før han, nummer, han som var med meg da, kom, så kommer Bjørn rett imot meg. Ja. Så kom han til å være 4 meter igjen, og da rykte hun i tømmen, for han 2 meters tøm, og da rykte han, og så sto han midt, og da vinklet Bjørn. Ja. Tenkte at nå kan jeg skjøtte. Og da, i og med at han vinklet, så skjøtte jeg ikke skott, og det... Ja, ettertid så jeg to gjennom mitt hell, og så gir Bjørn, og så... Ja, for det var litt å... Hvis du bare holder han litt, for det er bare far. Ja. det har vi. Greit, ja. Jens! Nå kan vi få fortsatt. Ja. Etter skottet der, så har han bare to flekker i buken, og så fikk jeg en liten åpning senere, og dro til, og da slefteløs hund. Og da hørte jeg vært los ute ved lia, og så var jeg stålos og litt brøling i stund, og så da kom en Leif Tore som jakta meg i full firsprang, og så, hva som skjer? Og da, ro ned, han død. For jeg følte enderskottet var ganske godt da. Så det stemte jo. Han roet seg ned, og da kom jeg dit, og det var i herlig følelse. Ja, det synes jeg vi får ha applaus på. Så, men det skal sies at der jobben som der plottene gjorde før i, uten det så har jeg ikke haft noe mye om. Nei. For det var fantastisk. Det, ja. I tillegg til å være ivrig bjørnjeger, så vet jeg jo at du er forholdsvis sire på jaktkøy på. Ja, jeg har vært med noen ture der, ja. Har du skuttet mannen selv, da? Tullte svar. To. Ja. For det, vi skal snakke mer gaupejakt med neste gjest, så vi skal ikke dra inn det, men det var spesielt et tema som researchen visste vi måtte snakke med deg om. Og det er om du har noen gode tips til utstopper. Ja. For at jeg har to utstopper gaupa. Den ene har feg ikke noe kred. Jeg har et bilde på det. Hun feg ikke noe kred, men den andre har feg absolutt all kred. Ja. Så skal ikke utstoppe gøp, så har jeg et kjempetilbud. Ja, for ikke, det å spare peng på utstopping, jeg vet ikke om det er noe du tenker. Men nå tog han knøy fra en fin vinkel. Ja, jeg vet ikke. Dere, altså, det grøvste jeg sett. Det er det. Værste jeg betalt for det. For at du var ikke så stygg for deg når du fikk deg tilbake. Nei, ikke 100%. Nei.
Så jeg sendte jeg tilbake for opprettning, og så var kvinnefolket var... Jeg fikk en julegave rett etterpå. For hun synes... Hun ikke så veldig fan til å henge opp elgene og sånn, men akkurat det dere skal ha opp. Så det vil si at dere betalt fra to ganger? Dere betalt fra to ganger? Ja, ja, men... Nei, ja, vi skal starte ikke plage deg noe mer, Ronny. Du har vært utrolig sporty, og det her dårlige kompisene dine som lurer oss og deg og alle dere her, dem får du ta som du vil selv, men det er jo sånn at de er jo glad i LL, vet du. Så jeg må ordne en liten gave til deg som vi skal få lov til å overrekke. Hvis du, Jon Inge, med dine lange hender kan strekke deg etter deg. Det kan jeg, vet du. Så har du sikkert ikke gøp. Nei da. Her er det en bag. Så om du fyller den med jakthistorier, eller om du fyller den med nye kompiser, eller hva du vil, og så har vi lagt opp i litt fullmøsa og caps og forskjellige for oss også. Så som takk for at du faktisk reste deg selv. Vi hadde ordnet oss med noen folk som skulle bære deg opp, hvis du ikke ville komme selv, men... Som takk for at du stilte opp, så får du med deg her. Og gratulerer med 50-årsdagen. Stor applaus til Ronny Kveli. Da er det kanskje på tide å få opp en gjest som har forberedt seg. Hakke mer. Ja, som har vet at den i hvert fall skal opp. Så vi ber dere igjen om en kjempeapplaus for kveldens andre gjest, Alf Joar Aspnes. Vi skal snakke mye jakt, og du er en mann med veldig mye historie, Alf, det vet jeg, så det gleder vi oss veldig til, men hvis det noen i salen eller som hører her som podcast som ikke vet hvem det er, så kan du få starte med å presentere deg selv litt. Ja, ok, jeg skal se om det da. Jeg er noen stilleferdig gubbe min frastmessig, og jeg er ikke akkurat så mye utrest, for det er ikke så lenge siden at de oppdaget at veien gikk lenger enn til Steinkjær. Men du var på kino, det snakket vi om. Ja, jeg var på det var premieren på Flåklypa. Du var i 75 eller 76. Der skjedde jeg ikke bare på kino. Men du hadde også vært på restaurant. Ja, en gang. Ja. Det var i Trondheim. Ja. Og da bestilte de med en rett, det var en sjøfiskrett. Hot stod jeg på. Da tenkte jeg, man har prøvd den der hotten da. Ja. Jeg ble røv en kinbein, ja. Ellers er det veldig stort sett heller meg innom Søla. Vi kan jo fortelle at jeg bodde på Seter i 60 i sommeren. Ja, ja. Og det ser jeg noe lite grann ikke bilefter i Kanada i dag. Men stort sett rundt Kusli og Fossdalen og det området, det er inn og rimelig godt kjenne. Ja, det vil jeg tro, ja. Det er jo der jeg liksom brukt fritiden med, da. Ja. Vi har gått på jakt og fisking og friluftsliv. Ja, hele tiden. Med bæreplukking og soppplukking. Og... Den her jaktinteressen, da, er det... Vokste du opp med far som jakta, skal jeg si, eller var det selvlært? Nei, faren min var jo ivrig jakter da. Ja. Så det kom jo derifra da. Ja. Og han var jo revhunga da, med revungen da. Så det gikk jo mye på revjakt da på. Det var en hijakt på våren da. Ja. Og så var det drevende med snorefangst på vinteren da. Da ble det lett at vi tog etter sommer som han da. Ja. Så jeg begynte jo ganske tidlig. Jeg må nesten fortelle en historie om det første store viltet jeg skjøt. Ja. Det var oppe i Nabogården, så var det en som han var en par år gammel enn meg. Og lite lenger frem da, når det gjaldt det med pilebørsa og sånt. Ja. Så de har funnet ut at det gikk og satt en spik frem i pilen da. Og litt mer effekt i den da. Og så kom de på besøk... en søndag, og så skulle vi ut på jakt. Og så vi kom opp et veien, så kom en stor, en svart gubbe, og gikk med han bak på ryggen, sånn, vommorstress.
Hon gick att väja. I lag med ni och vänta. Hon kom stubban och trakt av och hon rölade som en björn. Det tog lite dålig skamskuten. Vi träffade upp på låret. Kom en natt. Med kastade börsa och sprang. Då har varit med rädd. Det var först storvist jag mötte. Men vi har ju snackat och lagt lite förr så du hur gammal var du när du började flå mus? Vad då menar du mus alltså? Det första jag prövade att flå det var i mus på slipsteinbänkar på min kjølambrud. Ja. Men vi sitter i min selvfell så tror vi inte jag uppnådde någon stor premie på poäng som på skinnauksjonen i Oslo. Skinnet, da. Det, men det var det, det som var starten på flåingen. Ja. Og så ble det gradert opp til røyskatt. Og så jeg flådde mange røyskatter. Men jeg fikk så små røyskatter å gi imot for de andre. Ja. Høster jeg oppdaget ut på våren etter tid frem i avisen inne i Røpsnore. Altså min. Ja. For jeg fikk jo en røyskatt i Rypsnora i Rypsnora. Ja. Ja. Och det tyckte nog var storsvärt. Ja ja ja. Helt ett avvisat tid fram in i halsen ut på våren. Där började jag mest tänkt att han haft hjälp. Så några goda hjälpare som gjort det med röskatten så. Ja, de var så små de ville inte flå dem själva så. Enten satte de dem till fälla med eller så till Rypsnora. Det bästa var att de vart flådda. Då så hade du var storfångare av redskap på i ungdomen. Ja, jag hade ju fick bra många. Ja. Men det var ju det var grejt för mig för jag fick ju 10 kronor stycke. Ja, så var betalt för redskapen. Ja. Ja. Och det var ju först på 60. Och jag vet när i 57 så var timpengen att förläggaren 75 öre. Alltså var snart en dagslön och få en röskatt. 10 kronor för en röskatt, det var bra det. Ja. Så det. Men det är inte bara röskatten, vet du, det har vi gjort lite peng på det. Du har drev med något satt med rävpalpan runt då, det har vi snackat om. Ja, med det var någon han nabon som begynte med att samla fåglar. Ja. Och han har en ganska bra samling och det tyckte mig var intressant och som vi skulle nå gjøre like engst med oss, så vi begynte å samle fuglegg. Og over en par-tre år så begynte vi å ha utrolig mye egg, men så manglet vi da, for det var ikke musvåken, men fjellvåken manglet vi. Men så var det en stor vest om en plass at det var fjellvåk da, så vi skulle dit og se om vi fann i egg da. Og så kommer med rævhunden vår og foksterjer. Mm-hmm. Og når vi kommer opp i Bergen så begynte hun noe skjelt. Så vi måtte en vei og se hva det var han holdt på med. Og så står han selv imot den ene lunen. Så var en stor stein bakom der. Ja. Og så når vi kikker dit, så ligger åt rævhunga i en haug sånn. Helt åpent. Det var bare å stå på kne og plukke frem dem. Og det har han så vidt fått øynene da. Så vi la dem frem på liksom flätta fram om det då. Och så när rein reste och skulle springa tillbaka då så bet hon i hela han. För han men allt mest han låg i ro så fick han bara ligga där. Ja. Men fick en tatt 3 då. Men så kom jag på att med meter han med oss lovande sem. Vi har bobbeljock på mig alltså. Låne bobbeljock och tog avgången upp jag klev ihop en som en påse då. Men bara med oss är ungan hem då. 5 stycken. Ja, 5 stycken då. Och det var en lite uppstyr då när vi kom hem med 5 lovande svärungar. Och så tillfälligtvis så var brorna att käringen att onkeln min han var ifrån Sjöbreja. Han var oss med sig. Och då köpte han till oss in. Och så var vi på folk i det viken och som köpte in. Och så var det meningen att vi skulle behålla kvar sin själ. Och så var det in till oss där men han avlivade mig då. Och den där stackaren som for på Sjöbre han var lite oheldig för där har de en foxterrier som de brukade som rävung. Ja. Och den rävungen han röste och skulle låna sig någon mat upp i hundkoppen. Och det var det sista. Men det var det sista han gjorde. Ja. Och han
Ander, reven med salt, han ble fraktet i fastaren. Han var der. Og han var der, så når han kom dit i helgen, så var revungen der med hytta han da. Han var jo der hele sommeren. Ja. Men det var når han forsvann han til slutt da. Ja. Og han i hava, han med Gjert Kviga inne i Guslia da, om sommeren. Og så vi bodde på min båt da, Vesta Gusvatnet. Og så fikk jeg, og da ville jeg ikke åreven hjem da, så jeg måtte han med meg dit. Mm. Og så ble vi enige om at Bessa han blir med oss. Og så gikk han til oss? Ja, og så gikk han til oss dit, så skulle han få våre lamme oss da. Ja. Ja. Og han gikk han til oss som en ungfolk, og jeg spurte at det er fjøstrykta i Guslia i dag. Og var de lamme oss om sommeren. Mm-hmm. Og, men, og så kom noen av boene fra Berglia. Og da har vi vært der året før, og da har revungen ferdig med alle maten deres. Så han har med seg salongen han for om det var mer revungen der, det året. Og når vi kommer bort i bestanden vår som kram, så var de der og står børset opp et, i bjørsk der på siden. Så spør de om man har sett noen revungen. Hva hir dere revungen i året, sier han. Det er pepen, den revungen min. Han var bunnig briska, men han tog seg ikke fram når det kom fram folk da. Men han har kikt fram da, så han har skutt inn tvert da. Men heldigvis han overlevde det, men han var huskig redd okjent folk da. Ja. Så, men han kom det ut da. Og så reiser han til å springe bort i bakken, og så sier jeg at en av kameraten min at reiser til å se om du er født til å bli kompis, men du. Så reiser han til å springe etter om. Og det med foren, og bort ble den. Kom aldri tilbake. Ja, stakk av. Så jeg mestet av reven min der. Ja, skåpte han. Så skammer du vet, han har hunden, han har elghunden. Mm-hmm. Og så tog den hunden alt seg, revungen han. Ja. Så han fikk våre løs hele sommeren. Ja. Og voksne opp, og ut på hørselen, så sette han den til løpstreng. Så han stod der som en hund. Så, og så ut på vinteren, det var noe i januar, februar, så sitter jeg inn og ser ut i glaset, så ser det en rev som fer opp på jordom på energien om sjøen. Jaha. Og så ringer han på en som bodde på energien og sier at det kommer en rev som skynder opp på hagen. Altså. For han kommer hagen fra sin. Og han tar børsa og sprang og stelte seg på post. Og reven han kom jo og lurer han når han skal ut. Og han kommer dit så har han herset på seg. Det var siste reven. Det var siste reven. Ja. Så, men det var jo lite spesielt at vi skulle finne åtte revunger som lå bare på en sten som vi stod på kne og plukket ut av. Ja. Det tror jeg ikke det er mange som har fått opplevd. Men det er ikke bare revkalpa du har tatt med deg hjem og avlet opp. Du har drevet litt med, du startet jo litt sånn småskala mink. Ja, jeg vil ha prøvd med minkfarmer også. Men, ja. Men da var vi også ute og skulle leie et egg. Ja. Og så gikk vi om båthuset som vi hyr opp i seteren. Og så gro hunden seg plutselig funnet i båthuset. Og det ble de jævla levende inne der. Så var jeg minkhull inne i båthuset. Og så vi for opp i seteren og hentet oss noe verskelig da, for å grave oss funnet i båthuset og komme inn selv. Ja. Og så hunden drev og jaget på der minkene inne der. Og så de kom og skulle ut, men vi stod der og huslet på dem, da, som de krøv tilbake. Så stelte de meg på post da, med greve, som vi kallet det, i hakket. Så vi stod med hakken, sånn, ja. Og så kom store minken og kjekk frem, men det ble for sent. Ja. Måtte de vente neste omgang, og han kom og kjekk, og så slo jeg så, store minken, han smatte unna, og så kom en unge der. Så jeg slo hjelp han da. Og fortsette å poste. Når storminken han var så bestemt han skulle ut der, men jeg sto jo og passet på han da. Og der kom han fram og jeg sto ferdig og slo, og der kom han og kjekk fram en gang til. Så kom hun og kjekk ut, og så slo jeg hun rett ved nesten. Han da rettet siden, og det lå en som han var død. Helvete, jeg slikker hun hans pappa. Det var en som var, ja, begynte å ha vært litt mine rakker, jeg var jo minkjakter. Ja. Men hva det var så, snøftet han til en par ganger. Kom seg opp på fotene og jaget mink på nytt. Han ligger her nå, men han fortsatt. Ja. Men til slutt så måtte han grave oss på unni og krye inn i båthuset. Ja.
for å åpne døra på nedsiden. Og så han som åkte båt, sa han at han skulle bygge seg en båt, sa han, og stable material inn her. Og så var de inne i materialstammen da. Ja. Så vi drev noe jager på dem, og så brukte vi hoven og fanget to unger. Ja. Som holdt inn minkast da. Så skulle vi ta store minken til slutt, og så sto vi på utsiden, og så satte vi hoven for hølet på så nedsiden av båthuset ut imot elven. Så jaget minken, og så minken kom og rett inn i hoven da. Og så snurret han rundt sånn, og han får rett gjennom hoven og hoppet til elven. Og kan nok prøve å forestille deg at en vanlig fiskegård, det ikke stør maskene om det er 24, 22 eller 24 omfare maskene. Men storminken krøv pina med maskene til hoven og fôret til elven. Men dere var da i gang som minkfarmer da? Ja, med Tone i minkene da, vi skulle starte med minkfarm da. Ja. Og så måtte vi nå skaffe mat, så vi har nå i sånn langrev da, med 50 kroker. Så vi satt ut i sjøen hjem da, og det var jo mest lokka vi fikk. Ja. Så vi foran og vinket da, vi var stort sett smålokka da. Ja. Men så ble det denne hørselen, og isen begynte å la, og ble det noe litt mer krongelig i det med å skaffe mat da, så ble det med å avslutte av minkfarmen. Ja. Men det er jo ikke bare rev og mink til å være på langt ned alt det, og jeg vet at du har vært ivrig både på rypejakt og rypfangst. Du har drevet rypfangst for salg, og du? Ja, det er... Og... Jeg ble konfirmert i 66, og så var faren min i Guslin og jakta i 67. Da ble de bortleid som bortleid på en gård. Som det med tømmerhokst da. Ja, ja. Så jeg var i tømmerskogen da fra julen til påsk da. Ja. Og da har jeg 9 kroner, 10 kroner, jeg fikk 10 kroner dagen i. Ja. Men også gratis kost og logi. Ja. Men jeg måtte betale sjukpengen selv. Ja. så jeg har egentlig 9 kroner. Og så var en pappa en til Guslin og jakta røp, og det var så enormt med fugler. Ja. Så de ble for sent, de klarer ikke å holde snorin opp. Men så hadde han en pappa som hadde leidt bort meg der for å få bort en ut i matfatet. Ja. Så han fikk sitt og hente igjen med, og da fikk de 9 kroner røpa når de selgte på butikken. Ja. Og da de passerte 1000 røpa den vinteren. Ja. I 67? I 67, og så var jeg i tømmerskogen for 9 kroner dagen. Ja. Så jeg har tjent mer på meg i røpjakt her. Ja. Men så skulle vi da starte med det selv da, vinteren etterpå. Ja. Og da var vi 4 mann som for borte i Storvikseteren. Mm-hmm. Den ligger midt på Gudsvatnet. Og vi for dit 1. januar. Og da gildret vi hele første uke. Ja. Så, da satt vi 500 snorer. Ja. Og strekka som jeg hadde opp var vel godt over 3 mil til sammen. Ja. Og fint vær var det. Ikke snødde og ikke rime eller noen ting. Så var vi hjem og proviantert, og så var vi tilbake. Og da vittet jeg meg de 500 snorene inn i hele bukket. Og så når vi skulle hjem da, ender helga, da har vi 2 røpa. 2? Som de 500 snorene som har stått i 14 dager da. Og så en han måtte slutte for han, og alle synes stiftet familie. Ja. Og da var det ikke noe... Det var ikke noe... Det var svelte i her, eller? Ja, det var ikke noe arbeidsledestrykk da, noen ting. Nei, så det var jo det de klarer å skaffe til for dagen, som vi har etet da. Så han måtte slutte. Da så ble det i, og så broren min, og så... Han som var i lamme da, han var pensjonist. Så han var jo trygg da. Og så fortsatte vi om vinteren, og når vi var ferdige med sesongen, så har vi 92 røpa. Ja. Og jeg har skutt i 30 til dem. Så vi fikk 60 røpa til 500 snorer på 2 måneder. Så det er veldig dårlig før i tid nå. Ja, de må jo se at det går litt opp og ned. Ja, så det er ikke bare nå at det kan være lite røpa et år. Det var svingninger på den tiden nå. Men så var jeg med å sette snorer inn, jeg tror det var i 2002. Da har vi hver sin 100 snorer oppe i Gudsbyggen. Mm-hmm. Det var 2 stykker. Og på en natt da, så gikk jeg til 86, nei, 84 røper.
på en eneste natt. På 200 snorer? På 200 snorer, så har jeg gått i 84 røper. Ja. Og så var jeg 20 som var borte. Ja. Og ræven og tigg i noen røyskatten og korspen og noen har slett i snora. Ørn har tigg i en par. Men vi har med oss 64 hjem da hun kvann. Og hvordan, det jo så vidt prøvd å sette snora noen gang for mange, mange år siden, men hvordan gjorde dere det? Altså, sette du liksom mange snora på ett gjerde? Nei, vi sette ei og ei. Ja. Og jeg ville... Selv så foretrekker jeg å sette enkelt også. Sett bare en busk på en breid også, og sette i snora ut igjen. Ja. Men for det var mye snåper det. Ja. Ellers så sette du dobbelt også med snora i midten. Ja. Det var litt mer... Ja, så for da lager du ledegjerne liksom inn til snora. Ja, du stengte det bare av da. Ja. Og så sette du snora i midten. Ja. Du stengte mine to bjørske for eksempel. Ja. Ja. Og så med snora i midten. Det var jo det som... egentlig ga mest per snor da. Ja. Men så, det var jo et dubbelt arbeid da. Jeg tror du skal ha ut 5 stykker, så blir det litt ekstra tøy. Ja, ja, og så når det var veldig dårlig ved og du skulle ta, få alt der opp på snøen igjen, ja. Så var det var mye mer arbeid med dubbelhassa enn den med enkel. Ja. Og så når du har liksom lært å bruke enkelhassa, så var det ja, du måtte sette noen snor i mer, men den var enklere å vedligeholde da. Ja. For det var jo på en natt, så var jeg bort alt ihop. Ja, når det var rett vær, ja. Ja, for det styrke vær, så kunne jo, som når man har 500 snor i, så på en natt så ble jeg føkende alt ihop. Ja. Det var bare å starte på nytt. Så det var mye arbeid. Og så var det mye kaldt. Ja, det vil jeg tro. 30 kuldegrader og gildsnoa. Det var ikke noen søndagsskole å drive med snorfangst. Hva beste sesongen var i 2000? Det var i 2000, og jeg tror vi passerte 600 den vinteren til 200 snor i. Så det var jo kjempebra. Ja. Men du sa den sesongen, når det var så dårlig fangst på snarene, så skjøt du 30 ryper selv. Ja. Men, for da får du være med hagla da. Ja, jeg har med hagla når jeg holdt på med snor om det. Ja. Men mange storfangere, de ville ikke bruke våpen. Nei. For de var redde de skjøt bort røpet. Ja. De skremte med skjøting av det, men det klarer ikke å se at det har noen sammenheng. Nei. Det man må prøve å få i så mange som mulig. Ja. Var det noe at det var det bedre betalt for dem? Nei, det var at det var samme prisen. Det var ikke noe forskjell på om det var skutt i fangel eller det var snorfanger. Nei. Men i minst... vet ikke når det kunne vært, men i slutet på 50, da kom jeg inn med lastbil og stod en treplatt bakpå. Aha. Og den var i hvert fall 2,5 meter egen, den platten. Og den var helt fylt med føgler. Så det var nok plass for flere tusen røpet til på hjemme av den lastbilplatten. Ja. En oppkjøper som for i bygda kjøpt opp fagler, så det ble fanget en del fagler. Ja, men en annen ting jeg vil nevne når det gjelder dere med røpe, at jeg holder meg fortsatt på det at vi gir noe som heter for fløtterøp. Ja. Og det er feit jeg har noe aksept for, liksom så dem som forstår seg på røp, da. Nei. Men som regel i siste delen av februar så kommer plutselig noe enormt med røp. Og denne hun er litt spettet i fjera. Mm-hmm. Du kan se 1, 3 eller 4. Så kan du ha 1 og 2 gråfjer opp på ryggen. Uh-huh. Og så er det lite grann mindre og så lite gulere i fjerdrakten. Uh-huh. Så når du ser det på langt hold så ser du at hun er gulere enn den røpa som er i lierne igjen til vannet. Ok. De kaller han denne for smølerøp før i tida. Ja. Jeg har ikke noe tro på at hun kommer fra smøla, men etter kystrøp som er på trekk. Ja. Og det slår nesten ikke feil. Hvert eneste år så kommer jeg i sånn trekk. Og da er jeg om at, og så kommer jeg søren tilfra og fjer nord er vi. Ja.
ikke hørt noen gang at de at det registrert folk på tur tilbake. Nei. Så enten ferie tilbake på andre områder, eller så kommer vi ikke tilbake til heller. Og da gjelder på en uke da, så fikk du like mye som du fikk på resten av sesongen da. Ja, når de trekket kom. Liksom. Det, og det var sånt, sikkert i sånn trekk som kom. Ja. De fikk 84 da på, ja. På en natt. Ja. Vi er jo mest til å snakke om jakt vi har alt, men jeg vet jo at du er en oversnittig ivrig fesker, og vi kunne sikkert ha satt i flere kvelder og fått hørt feskehistorier, men jeg har rett meg å fortelle om en historie som jeg har veldig lyst til å høre om. Det er en ørret på 8 kilo på oter. Ja. Det er sant, ja? Ja, det er sant. Vi skulle opp på gudslåten av oter. Mm-hmm. Og han pakket sekken og var ferdig til å skulle for oss, og kom en gubbe ned på gården og skulle prate med pappa. Og vi sier at vi er på tur og skal i seteren og oter. Ja, sier han. Men da skal dere ta til de kortbanene og gi på oteren. Aha. Og så sette dere på 0,45. Og så minst sånn lang, sier han. Strekk ut armen. Går den på da? Da ter dere en, sier han. Nei, minst det, han bøyde seg fram så går han på der det er T-dokken. Ja, vi får i båthuset og eiket ut hotellet rundt båthusveggen og satt på ny lin av 0,45 og så mangler vi ei flu og sånn kjeller vi på Gjedeide broren min og det var det de første spinnere han kom vi vet ikke om det fanns spinnere på norsk tid å få kjøpt heller. Så han kjøpte 2-3 spinnere han også. Og det var en sånn koppermeps med røde dupper på. Den finnes da for kjøpt i dag. Og alle som fisker med spinnere, de gir en mepsspinnere liten en røv med kopper med røde dupper. Problemet med dem i dag, det at de er ikke like bra som dem som fanns før. Sånn som mye annet. Ja, for det, nå er det for mange prikker på dem. Ja. Det var mine prikker på den gamle gamle mepsen. Du kan bare tenke at hvis det er noen tok som gir gammel mepsspinnere, så jeg tror det er 5 eller 6 prikker på den. Uh-huh. Men det er flere på den nye han. Bare 7-8 på den nye han. De er ikke like bra. Nei. Men i hvert fall så hengte jeg på en sånn kopperspinner da. Så fjer meg borte ved vattnet og kom. Nesten ja, lite bortom midten på vattnet så såg lina. Mm-hmm. Ja, men rodde med 2 otter. Ja. Og så holdt en otter opp og gikk på land. Så roeren fikk beskjed om å måtte ro rett ut han da. Ja. Og så såg lina på ytterotert. Mens han rodde ut? Når han rodde ut. Men ja. Han rett opp båten igjen da, så står lina rett bakom båten. Han stod rett ned i båtene? Ja. Men fikk ikke opp linene mer. Så det satt fast der. Men det kom siga natt för att han fortsatte nå råd. Og det var med sikker på å være inne i botten og kunne fått inn stokk eller en stor en kvist eller noe. Så det var broren min da, som begynte å to opp oteren da, så slapp med flask bakom båten da. Men vi tenkte ikke på at vi skulle tigre og fluene når vi kom dit. Nei. For at vi skulle jo bare ta til den stokken som satt på. Og så kjør han bort at den flua så det satt fast da på flua ned om, så stiger den opp til båten og løft sånn. Det er en enorm tobakkert og en fisk som vekk på seg sånn. Så ikke det gula på den der hun stod. Da fikk vi, da ble vi litt mer forsiktig da. Og så har vi en sånn vanlig sportsfisker og da kanskje 0,5 meter djup. Lurer fisken opp og vi skulle prøve å tre på en hoven, men det var jo, fikk vi ut hoven på mer enn 0,5 fisken. Gjorde noen jæderans plask da, og så gikk han ned. Og han bare firet, og han bare vann da, med få ut lina igjen da. Ja. Og vi er dum nok til å prøve en gang til med hova. Og han innatt båten, men det ble noe sånn historie, skulle prøve med hova en andre gang. Så det var større da, hoven. Ja, det var noe lønløst, og så skulle de prøve å ta den med fingrene. Ja. Og så når han kommer innatt båten, så stikke i rør ut gjennom kjeften på om noe så mye. Ja. Men jeg var sikker. Og da så vi at det var på den spinneren
som han satt da, men først har gått på en liten rør på spinneren, og så var røret han og tigger da. Så vi ventet jo bare på at han spyttet noe ut av. Men så skulle vi prøve å ta hans i kleptin, og kleptin øvrig på, som jeg så nøyt, men det gikk bare holdt i hans, og renser og løse for da også. Men satt på jorden da. Jeg lurer han opp på et båt igjen, og til slutt så fikk jeg i tredd fingrene innom gjeldene på ham da. Lampene denne vi båtripa, og da ble det jubel. Han var 8 kilo. Ja, han var... Og så vi skulle vært ute om natta. Da rodde vi rett i land da. Og vi hadde vel en rundt i tiotal vanlig fisket i båten da. De bare fikk ligge i båten, og minket kom og tog dem. Det ga meg 1000 timer. Thomas, den der store fisken, og hengte opp en tibjørsk opp med bålplassen da, som satt meg ut da, om natta da, til det ble løst. Da, så jeg for med en bengt hjemme om morgenen. Da, og hjemme og vagen. Det var noe bra, han sa jeg fra Sjølen, at du måtte bytte tømmene. Ja, og så han ikke sagt det. Nei. Så han mitt tiggen, og jeg vet ikke om vi skal lære dere råd at dere skal bruke 0,45 og 2 meter lang. Eller. Men du nevnte jo redskapfangsten her, men jeg vet, du er forholdsvis sikker på mårfangsten. Ja, vi har drevet i mårfangst helt siden. Ja, det ble utvidet og begynte med litt større feller da, når det ble litt gamle da. Ja. Satt ut mårfeller, og det innebærer vel trevde meg i 60 år. Altså, det hang en diplom. Det hang en diplom i måte, der det stod årets småjeger i jakt i lerne i 2018-2019. Ja, det kan vi ta applaus for. Det året var med to stykker som hadde lik mange, da, så det ble... Det var to da, det året som fikk diplomen, men... Det er jo litt artig, det betyr jo ikke så mye om du digger mest eller litt, men det er jo litt artig å ha den diplomen. Ja, det er jo det. Men fellene, de kjøper du åt Jon Sivert Oppdal? Ja, det var noe om Jon Sivert skulle kjøpe to målfeller til sårene mine. Ja. Så vi kom ned dit, og så ser jeg noe at vi var... På utkikket to målfeller. Ja, sen kom en først, og så legger en fram fangsmannboka på disken, og så en borti hyllet i glas med lukstoff, og så satt den på bordet sånn. Så. Det første ble sen for som fangsmann. Ja, det er ikke noen målt alderdommer som jeg hittet, så jeg ble versken boka eller lukstoff i seatom. Ja, så ble den litt mer med hjulen, da. Så den så var de vega hanta to fälla så de kom hem så säger att ja den är ju grejen men ni tycker det är lite grann för svaga fjärde på ham. Ja nej men det var inte problem han har kraftiga fjärde så han var ut på lagret han och hanta nya kraftigare fjärde och skifta någon fjärde till där fällan och så kör man med i fotsax skikk eller strev jeg, og så kommer jeg og legger på diskene. Men henne har vi strev sen. En blir jerven å sitte han sånn. Ja, men så sier den ikke lov og satt fallet jerven. Nei, det er ikke gjerne sagt sånn, men god tid, han sitter der. Hva er det for noen feller du har satset på? Ja, det jo går jo mye i Konnevir da, i 12 og 15. Ja. Vi startet med 12, men nå har jeg gått over mer til 15. Ja. Og så gir jeg trapper 19, og hjelpfellene, og Åsbø. Ja. Mm. Så du er såpass nøye på at du kan finne på å teste ja, fellene på fingeren. Det heter jo det at du må teste utstyret du gir. Så, dere som har vært bort i trapper 19, og det er sikkert en del en som gir trapper 90 som målfallet. Vi to har prøvd å trekke av en på så to har brukt tomlingen og trekket av. Det smal og der ble den pinet med sittene. Minns jeg har jo svart
tre fingervåpare på mig. Slog jag rätt över tomlingen innan ägaren. Nej, men någon steg i det. Det var en som var skyntat bort svett i stunden. Gick inte länge för i blodet rann ut i våten. Men de fick inte om jag fålla. Prövde ofta i kunden i halvet halv om vi fick dem i folla. Och det var långt hem. Men till slut så fick jag antelop skalmen så pass jag fick jag tomlingen. Jag var spänt när jag tog dem med våten. Jag är klud. Skinne upp. Och... Så jag såg nog det att han satt mig på så. Alltså jag gav mig för när gillar upp folla. Så holdt i tomlingen sånn, så lett de blod skikkelig opp og platet da, rundt omkring, og det har vært bra. Fikk en fælt blod. Og. Kom hjem da, så var det noen spørsmål om vi skulle være et doktere. Så sier jeg at kjæringen at jeg behøver ikke få et doktere for at han skal fortelle at det er ist. Det er kjæringen av selv. Så hun hjelpte meg, hun også satt på i bot da, jeg vet. Men det var pinsamt som helsik om kvann. Så jeg kjente at det var ingen vits til å legge seg og sove. Så jeg satt meg til godstolen på stuggen og så i rævåt ute i Bækdalen. Ut på natta så gjorde pina meg, så røvde jeg på en ræv som kom smygende ut til granlugna näppare. Og så jeg og tikka da, så jeg hernig på unge kikkertene. Han sa så stor i båt att de fick inte tre tomlingen punni. De fick inte träcka upp härnin. Och måtte ju stå på knä upp i soffan och så träckte jag upp härnin med vingsterhån. Och lurade upp glas och vi ska ut med räven. Det gick bra det. Ja. Men ja, vi tar en applaus för dig. Men til tross nå da, for at ja, det er pensjonist, det er tydelig, men hvor mange feller og sånn har du ut nå da? 25 feller i bruk. Ja. Så vi er fullt opptatt. Ja. Da, men har du, er det faste plassene du har hvert år, eller? Ja, stort sett så gir jeg faste plasser. Ja. Vi begynner å gi lite peiling på hva trossé han brukte. Ja. Så vi prøvde jo lite i vinteren, og så prøvde jeg en par nye strekk, da, men det ble ikke noe resultat. Nei. Men åte da, hva du bruker som åte? Ja, det er stort sett... vi begynner å fôre inn morgen på sommeren og med fiskavfall og... Det kan vara du kan se upp i setern och så är mycket syltetøyglas och sånt som är halv och ja. Satt bara i syltetøyglas in i kassen. Ja. Så bara stå där så kommer den in då så ända dit och äter ju det. Ja. Då vet man filmat. När det blir algjakten så är ni hinner slakta och falla in i kassan för kassan förstår ju. Ja. Vi sommaren då. Så matar inte kassan då. Ja. Och då när den börjar lite det blir fångstsäsong och då ser du inte det om det är aktivitet då. Mm. Och då går de stort sett i ganska fort då. Ja, så då... Och så höll det på med en uppe i där Knurnovongården. Nytta icke att få dem att gå till åt med. Vi prövde med honning och med syltetöj och med brunost och med grävfisk och slaktavfall och harrahuggar, rödhuggar. I helsike heller. Vi fikk en itte å gå til, og så sier jeg at kjæringen en kveld at ta og stelle til målskrem, du. Så hun gjorde det. Hun pesket henne opp og stelle til målskrem, og så når man er etter, så tog jeg til en liten kopp. Tog med meg, og så satte jeg det inn i fallet, og så smålet lite målskrem rundt omkring da. Nästa dag kom lite käkta svarta till rumpa på om det. Då åkade de på målskremen. Målskremen kommer inte ut, ja. Ja, det är klart. Så det är... Men jag kanske inte skulle ha förtärt upp det tipset. Det blir mer konkurrens. Det blir mer konkurrens i omen. Ja. Jag vet att du jakta en del älgolf när du startade med älgjakt. Jeg tror vi startet som 16-åring. Ja.
Og da var jeg der som det i dag, når det nye jegere som skal være med, så blir de noe sett, det at det ikke kommer noen elg. For det var gamle gubben som skal ha posten. Ja. Og det var noe likt når jeg begynte å være med også. Og så jeg var eneste som ikke hadde noen radio da. Så de hadde gjort revet og samlet seg, så er han når det bare sitter i han. Ja. Men så gir vi litt og jakt at han bare sitter der han sitter han. Så han kallet ikke inn meg heller. Nei. Og så kom en sekspiring luffen, så jeg skjøt han. Ja. Når han satt og drakk kaffen, så smalde det for meg. Ja. Og da var først når han skjøt i med krager. Ja. Ja. Og så ble det forbi med krageren. Så det var siste året det var lov å bruke krager på elgejakten. Ja. Og så ble det, fikk lånt med en heimevernsmøser da. Så jeg skjøt to da med heimevernsmøserne da. Ja. Og så kjøpte jeg med en Tikka Deluxe 6,5 da, det var 76. Det har du enda. Og den børsa jeg gir han da. Ja. Det, den har du lukket en elga før? Ja. Det er ikke for å skryte, men det står 86 i protokollen min nå. Ja. Så det inne har vært inn hos meg da. Og da kan vi kan også fortelle litt bakgrunn, for at de vet hvor mange elger jeg skjøtte i. Det var for med jakt av statsallmenning i 20 år. Jaha. Og der ble det jo, det var en jaktsjef, og han har jo, han måtte jo notere skottplasser, og så han har kontroll på hvor mange elger som ble skjøtte i. Ja. Og så sier han alt med at hvis jeg skjøter en elg til, så blir jeg hjemme på en karsk. For da er jeg skutt i 50 elger, sier jeg. Så sier han, vet du hvor mange du er skutt i? Nei, så sa jeg, ikke minste peling. Men han hadde han. Ja, det var det. Og da var jeg på 40, min siden var 43, eller det var 44 jeg hadde. Så når jeg var i Sjolm og fikk den karsken, og så sier jeg at når jeg er skutt i 50, så skal du få en til meg. Og det gikk litt mer enn en par år, så han var i 50. Og så begynte jeg som gårdbruker. Og så gjennom bondelager, så følte vi almanak hvert år. Det er at det står når alle søkene skal være inn og alt mulig sånt, og så skal du notere hvor mye gjødsel du gir på hvert mål, ja. Like engelske mange silolass, ikke mye fôr, det fette. Og, ja. Så du må nå, og det er nok at du skifter lysrør inn i fjøset, så skal det noteres det. Ja. så innan der boka, enten ligger til bilen, eller så til traktoren, eller så har liggende til gjengen, men så noterer stort sett alt det som har skjedd. Ja. Om det skal til ræv, eller i fått en mål, eller og like engelske når de skal ut en elg, så skrev han den til boka. Ja. Og det er noe gjort av det skjedde. Ja. Så det støtte seg i kontroll på hvor mange i. Men når du startet elgejakten her, da, nå er det jo bra med elg i områdene her, det er kanskje over toppen her også, men det var ikke elg riktig bare bak en busk. Bak nei, busk, når jeg startet opp, så da var det 10.000 mål på dyret. Ja. Ja. Og vi jakte jo på 33.000 mål med, som har jo tre elger. Ja. Og det ble en annen kvart, det kunne gå to år i middag hver gang det ble skutt i Nærliga. Ja. Og det var et år fra Åsen opp imot Lørselia og ned til Gusselva, som er midt for tangen da. Ja. Midt på Lenglingen. Det ble skutt i en elg. Ja. Ja. På hele Hørselen. Så det skjedde noe. Ja, det gjorde det. Og, men jeg må si at i saktene egentlig den tiden der det var lite elg. Ja. For da måtte du jakte elg. Ja. Nå etter hvert såpass mye, så det er jo ikke elgejakt lenger. Men vi kommer frem uansett. Ja, det er bare for å til skogste så kommer en elg. om du skrev tid hit, nå sier det, for det neste drev så kommer utnytt. Men når vi begynte å jakte, som broren min sier det, at
men så hun snuste i spor. Da kveska de i tre dager. Har du hatt noe elgunner selv? Ja, det vi begynte med elghunden i 70... Skal vi se i 70... Spørs om det ble i 76, 70, 77, og det... Da overtog vi en gråhund. Og så fikk hun som... For hun har fått i kvalp. Og så fikk jeg overta den kvalpen. Og så kjøpte jeg hundene selv. Og så bestalte jeg henne på Leka. Jaha. Du bestilte en gråhund? Ja, jeg trodde jeg hadde bestalt med gråhund. Når jeg kom dit, så er en kul bøkka svart enn den rakkaren. Jeg ble sur for jeg skulle ikke ha noen svart hund. Men sånn en som stod og skjelte skulle ikke komme av meg. Men jeg måtte nå bare finne meg til at jeg har fått inn svart hund. Så ringte jeg på en kamerat og sier at helvete, jeg ble feil. Jeg fått inn svart hund. Ja, så sier han det skal du ikke være så skuffet over, for jeg har haft en selv. Ja. Ja, det er faktisk det beste hunden jeg noen gang har haft. Ja. Ja, så ble det noe liksom slo meg lite mer til roa, altså. Men og det skjedde, så ble det svart hunden da. Ja. For at det var jo fine hunder å gå i band med, og bare du var nok i skogen med dem, så ble det gode hunder til dem også. Ja. Så det er jo bare om å være nok mye i skogen. Vi var jo hjemme mot deg i formiddag her, og da så vi det hang et bra elghund i på stua her, en sølvhund, hvis ikke jeg tar litt feil. Ja, det ble ikke bare et medaljehørn. Ja. Så det er ikke gullkrona på alle elgene som finnes i Lierne heller. Da. Det er langt i Milan, ja. Men du kommer på det en gang, vil jeg til å anta. Jo, jeg minns, men det var jo en helt tilfell, det var jo helt vanlig elgjakt, da. Det var jo ikke noe spesielt med hverken driving eller noe. Det var jo bare at de satt på rett plass til rett tid. Ja. Men når vi pratet om elg, faren min, han skjøt jo mye mer elg enn meg. Ja. Men han har, jeg tror han har en tolvspiring som støst elgen. Og så ba meg opp på Rue, nord for hans plass. Og så kom jeg ærlig på ham. Så han skjøt nå på han med på oksen. Ja. Og så når vi kom opp av dem, så sier han at jeg tror han for bort i dalen den, sier han. Men jeg tror han i stanet der, for jeg har ikke sett han for derifrån. Men jeg er spent på hva jaktsjefen sier sånn. Ja. Vi har vel 10 spilskrans, tror vi. Ja. Og så er sånn min da, som var jaktsjef da. Men jeg er spent på hva jaktsjefen sier, for jeg tykte det var lite høvn på. Men det var en sommer da, han hadde skuttet på henne med måten å gå. Og så var med Tor da, som skulle på oss, så skulle Tor ofte, han skulle gå rundt den han da, så man kom inn på den i frennerskien. Ja. Og så gikk jeg ut på en liten berg og kjekk ned i dalen. Og så det ut som det var jævdrans monster til kronen som lå nede. Men det kunne ikke være noen elg for at han hadde pakket på skøyt på. Det var jo bare en liten del. Så jeg prøvde ikke mer om det. Nei. Så ser jeg, jageren kom utover lia. Der plutselig spredt opp en der. Og det var noe enormt. I fjolpom, luffet han i vei, og så kom jeg på fossen bortom da, så han skauten da, så kjenner jeg på radioen at hvis jeg ikke jaktsjefen går til den, da forstår jeg ikke. Jeg tror det var 22. det var jo ikke poengberekne for i flere år etterpå, men og det var 296 poeng og innmålet på det. Ja. Så det var et gullhånd hvis det hadde vært tatt. Han hadde vært i tigg i
tre måneder så han har fått guldmedaljen på den. Men han var spent på hva jaktsjefen sa. Jeg tyckte det var lite hög. En annen jakt som jeg vet du har vært veldig ivrig på, Alf, og som viktig for Sørli, det gaupejakten. Dere har et gaupejaktlag i Sørli, vet ikke hva jeg har forstått, som litt, litt spesielt. Ja, for at med jakten, der stakkars gaupa kvar for oss allihop. Nesten ikke noe resultat. Nei. Stort sett så var det for sen. Ja. Og de gangene du kom inn på, så var vi for få. Og så var det, jeg vet ikke riktig hennes, men det var det vi begynte å prate oss mer i lag over hele bygda. Ja. Så var det meningen at vi skulle ta og prøve samjakt. Ja. Og så fikk jeg telefon om at det var registrert i Gaupi med bygda. Mm-hmm. Så vi skulle i vei og prøve hodet. Og så når vi skulle starte opp det, så fikk jeg førstposten. Og så tenkte jeg, når jeg satt med at nå skal jeg gjøre meg klar i å sitte i året tyst, for at kanskje så kunne de holde på til de oroene når de gikk på posten. Ja. Så jeg satt meg bare og satt helt pen tyst. Det kom ikke opp og kjekk på meg der jeg, på siden om storsteiner. Så jeg skal ut av nå, at de hadde ikke kommet på post allihopa der andre. Det stemte sånn som jeg tenkte. De orodene da. Så var allerede i springingen hun før i posten var ut. Ja, så det var første for jaktlaget. Det var første som ble skutt i på det laget. Ja. Og så ble de kasseret for den gruppen. Når var det? Hvordan år var det? I 96. Ja. Ja. Og så ble det da vi fortsatte å jakte i laget. Det skjedde. Og vi er veldig kasseret for gaupefellingen gjennom alle år da. Ja, for du ble verdig når du skjøt først da. Ja, for det var jeg som måtte skikke inn rapporter til alle ihop som skulle ha dem. Det var Lierne Geit og Sau og Sørli Geit og nei, Sørli Geit og Sau og Nordli Geit og Sau og det var Fylke Geit og Sau og så hadde Østre Namdal, Reinbeitedistrikt, Vestre Namdal og kommun og fylke skulle ha rapport om felling. Ja. Så det var jo jædrens vesen med, og det var ikke å gjøre sånn det. Det var at den skulle skrives i brev og skikkes i posten. Ja. Og så jeg ble kasseret for denne, og som sagt, og så måtte vi jo prøve å selge opp her. Ja. Og så var det noe med å ha kontakter, fått i kontakter og få noen til å kjøpe gaupa. Ja. Og det er det jeg holder på med nå i alle år. Og frem til i dag nå, så har jeg 58 gaupa og 3 jerver til perma min. Som lager skøtti? Som lager skøtti, da. Ja. Og det er for å være... Det må jeg si, Alf, for at du viste oss inn permen i dag, og der er det jo også notert med årstall og dato og skjøttar og hvor det er henne ja, og kilo og alt jobb. Og vektig på alle de, ja. Da. Så det er veldokumentert, alle fillingene ja, siden 1690. Ja, så det er, vi står for det i seg. Og så, bare for artighet, så tenkte jeg skulle gå gjennom hele permen og se hvem mange har givet med på til dem. Av de 850, ja. Ja. 55. Jeg har ikke skuffet alle mange dager. Nei. Så jeg har ikke skuffet alle mange jaktdager. Så det er vel 50 da, rundt 50 da, han som er nummer 2 da. Ja. Så det er, altså, i tørs så sier jeg at jeg vet hva sin gøpspår ser ut. Ja, skjønner jeg. Vi skal etter hvert begynne å runde av, Alf, men vi har noen historier som vi ikke har fått spurt deg om enda ene. Det er som vi fikk et tips om, det var 3 ræver på en dag. Ja, det var lenge siden. Det var så vidt at vi var gammel nok til å ha lov til å bore børs. Jaha.
Så skjøt med en tidlig på morgenen. Og de kan ha gått, det var en Arne, noen søskenbarn til meg. Ja. Vi skjøt en tidlig om morgenen, og så startet vi på en ny en. Han skjøt med han noe midt på dagen. For hund, eller? Nei, men uten hund. Ja, gikk på spåret? Jeg gikk etter om. Ja. Og så fikk vi til spåret at den tredje inn og for at han var med etter med dagen, og to med han da. Ja. Så vi skjøt tre stykker, og ikke ha lov til å, nesten ikke lov til å bore børsen. Det var ganske, ganske høy og mørkt når du kom hjem. Ja, altså, men jeg må nesten fortelle, men jeg var ganske effektiv og ivrig inn. För att man fick ju inte bara börsor, men det var jäkla flinka hundar. Ja. Så så man får till skogs med så ringa min enten harran eller räven. Mm-hmm. Och så måtte vi väga han skötar då. Ja, men de var inte med dem utan att man har i väg och ringa och ringa in dem. Nej. Och så har man med oss i notisblokk da, en blyant da, så skrev vi ut og inn. Og så rent vi rundt, for eksempel den knuren som er bakom gården som jeg. Ja. Vi rent rundt den knuren, og så for kvart i spår da, så var jeg ut eller inn. Ja. Så vi rent rundt, og så kunne vi ha 8 ut og 9 inn, eller ja. Omvant da. Ja. Og så var jeg finne ut om en inn eller en ut. Ja. Men vi har med et spår lenger enn mer inn, ja, da har vi gått rundt den da. Ja. Men det var om å få med seg noen for å skjøte. Og det var mitt bestandig, det var så enkelt, for de har jo sett å styre med. Da en gang vi ringer inn en, så ville de ha med en pappa, da, men nei, det passet ikke for han om, og så for vi bort på en annen gård. Da. Nei, det passet ikke for han om heller å være med. Ja, men vi ga oss ikke med. Prøv tredje mann nå. Og det, jo da, han skulle være med han. Da sier han det at reiste opp på toppen på berget og så skjelde og klappte i hendene. Da skulle han få det på posten. Ja, det, for han var på posten, og innan jeg kom opp på toppen, så var han på posten. Så med forna klev han opp på toppen på berget der, og klappet i hendene og kåka. Jeg smalde pina meg ut i bakka der. Med få smalen i full fart ut gjennom og kom dit, så der pina meg låg der, men han... Og da, det var 50 kroner i skottpengen på den. Men så går det ikke opp noe særlig med tre jegere. Så det er på det viset at med hungeren fikk 16 kroner, så fikk en 17 annen som skaut. Et annet, du snakket om tre på en dag og hat-trick. Jeg så et bilde av et hat-trick på veggen din i dag. Ja, som jeg tror ikke så mange matcher her på. Nei, det er jo lite artig, for jeg jakter både natt og dag. Ja. Så jeg satt oppe og postet rev om natta. Så kom en egen krypen da, og han var noe der. Ja. Og så på morgenen så kommer beskjed om at det gikk opp bort på skål. Så det var sånn dit da, på gruppjakt. Ja. Så kom hun på meg, så skjøt jeg jo. Og så om kvelden da, så restet jeg ikke målgjerne min. Så satt jeg pinet med din mål da. Så jeg gir bildet på veggen. Jeg står med gruppa til fanget, og så ligger en ræv og mål på siden om sommer og dagen. Så han må nok prøve å slå. Da skal jeg sette han ivrig, ja. Ja, det vil jeg si på deg, så... Jeg skjønner jo, du var jo inne på her, at du tar sprungen i verket i kinoene eller restauranter, men du anslår at du har en 300 dager i året på, ute i skog og fjell. Ja, jeg vil tro at det mangler ikke mye på at det blir 300 dager ute i året. Nei. Nå da. Så det... Jeg var enda på ro litt fisking også. Og så... Nå i sommeren da, så det var så varmt, så jeg lett med skoen og satt i bare sokkelast om, og så når jeg skulle i land da, så jeg tenkte at jeg gikk igjen av tusen, jo, vi ble ut om foten, så jeg gjorde sånn.
Og så dro opp buksa. Og så sier han, han så mye råd på at, å, du født kvitt, du også. Det var veldig bra. Vi skal... Vi skal straks gå inn for landing, vi og Inge og Alf og hele gjengen. Men før den tid så skal vi ha inn vår gode venn igjen, Magnus Esterheim. Vi kan gi han en applaus på tur inn. Og Jagus har han med seg Tinderløven. Musikerne. Musikerne, ikke minst. For slett. Vi kan jo ikke runde av Jegerpodden live, selvsagt, Magnus, når vi har med oss deg, uten... en fantastisk låt som jeg hørte, Jon Inge hørte første gang under nettopp Gaupejakt, som jeg har snakket med en all for mer vårt, under selve jakta, men det var i hvert fall på kvelden når vi prøvde å glemme sorgene at vi fikk det en gaupa. Vi fikk høre den låta første gangen, og den har fått treffende navnet som alle vi jegerne har et forhold til, som må leveres på tampen av hver sesong, nemlig fangstrapporten. Og jeg tenkte vi kunne ta det inn før vi gikk inn helt på landinger. Går det bra? Det går bra for meg, ja. Jeg ble invitert på jakt med Jegerpoddens menn. Ta gjerne med deg gitaren, vi trenger når vi kan brenne. På bålet. Sa dem da jeg mente å ha erfaring jeg har skutt i føggel før da holdt jeg opp en fangstrapport og sa at vi skutt i rådyr, pungdyr, nebbdyr steppesebra, bison på en fransk riviera oter, ilder, mink og mår sist var tynn og blå som en isbår drev og en grevling som hos skudd bakom huset den Jens vern må bygg vildsvin, marsvin, kanin og hjort laks og laka makren og mort men denne av fesking det sa jeg nu tror jeg de snakket om bort nå du fesken bak oss hen og vi skal ut tomt du klar? Vi hysket i vi hysket i ja, det en søkke kanir i dette vi skøtt i ai Ståre, høgorm, horro, herring og haj på en jaktfri yogasamling på Hawaii. Barkatt, handkatt, krakatt og bok og havørn, men det kan ikke forstå meg ikke utenok. I april i fjor skjedde vi øl og fjerm, som resulterte i vittnemnas lederverv. Måke, kråke, trast og gås, koala, krokodil og albatross, men ja, da fredag, ja, den mitt igjen, da var... Jo, men det var før i Facebook, det skjønte jeg var andre tider da. Og kom igjen, men vi hysket i. Vi hysket i. Ja, det en søkke kadir i døtt i. Vi hysket i, ai. Ja, det bra. Jeg ble sett av noe tøk, og jeg har mål om å følge. Ja, du vet, jeg som ikke har lagt det så mye annet, ja, gammel røy. Det var da voldsomt å rapporteres alt det der. Ja, det var bare fremsiden, skal vi prøve på baksiden. Jo, en står det faktisk flere. Og vi nevner bæver, bøffel, bjønn og elg. Etter rikk og skjett fra en karamellfelg. Så først har gått igjennom en Toyota Hilux. Og streipa en sprek og har en tamstruts. Gaupig nu, hakkespett og sel. Galke, padde, panter og del. To en tiur vi ment mot våre fasad. Vi skautet så rørte seg, ja, det var det som var plan, men vi kom jo oss. Ja, nu jakter vi så støkt. For nu har vi gjengen i Noah med på laget. Så nu lander vi med luft. Nu lander vi med luft, og... Ja, det hadde jeg hørt den før, det. Og kom igjen! Vi hisket i! Vi hisket i! Ja, da! Søkke kadir i dette, er vi skøtt i ei.
ble jeg sett av noe spekulere, og jeg tenkte, det må da mangle noe her. Hva med ulven som river både rein og sau, og lett det ligge og pinas før det får dau? Hva gjør de med sånt et dyreplageri? Nei, staten lett ikke oss på gjøre å nevne vei de mye, nei, med akkurat de. Å nei, så de skjøter julen om de skjer, som jeg forstår. Og du på styr, da blir jo bøter og kanskje fengsel, ja, i opp til flere år. For det er straffbart, vet du, og store synde er. Hvis du skjøt ulv og så, fortæller folk om det. Ja da, vi hisket det, vi hisket det. Dæven søkker hva dyr i dette. Vi hisket det, ja, alle sammen, kom igjen. Vi hisket det, vi hisket det. Ja, dæven søkker. Tusen takk. Det var altså Alf Joar Aspnes og Ronny Kveld og Magnus Hestegred. En fornøyelig kveld oppe i Lierne, synes jeg, med mye gode historier. Og latteren satt jo forholdsvis løst utover, synes jeg. Ja, det var god stemning i salen nå, og det var jo første store eventet som var på den, som var rigget til og på den nye plassen, var jo et fantastisk lokale. Ja, kjempefint. Altså, det var artig å få være med på. Alf Joar, da, han er jo en kar som ble godt kjent i Bright Lee-byggen, men det er jo mange faktisk smører på jegerbåten som ikke får li også. Så det er jo et nytt bekjennskap for de aller fleste, og han er jo en sånn klassiske godkarren, synes jeg, med som har vært ute i skogen hele sitt liv, og det er liksom det jakta og feske som er, har vært jo er det store for han. Og så er jo noe med dem, det her, det jo, du må ta oss og tok på større på med de gamle karrene, da, at de er jo gode til å fortelle. De er det. Det er, de har en egen evne til å høre også. Ja. Så det håper jeg at du som har vært med oss helt dit og held med oss i, men før vi runder av for sesongen og for dagens episode, så har vi en lang liste med nye Patreons som har kommet inn. Virket som den her nye premien, Jon Inge, med en Can-Am ATV fra Gjelde og en Blaser R8 Ultimate fra Blaser Norge. Er vi å motivere til nye Patreons, det er gitt? Det er gledelig. Det er gledelig. Så vi starter på toppen av lista og sier tusen hjertelig takk til Robert Sundahl. Vetle Stortrøn Nybakk. Steinar Brun. Vidar. Ole Ingar. Glenn Hjorthol Jonsen. Kai Tore Birkeland. Mikael Ottershagen. Stian Sveum. Thomas. Vegard Megård. Daniel Svensberge. Håkon Andersen. Vegard Megård. Haugtussa. Asle Myrheim. Tommy Steve Berntsen. Tommy Lyshagen. Sebastian Tørresvold. Sten Gregersen. Markus Vestli. Thomas Bakke. Lasse Haug. Kristoffer Rørsjø. Trym Hundemo. Simon. Johan. Kjetil Myrland Pettersen. Hans Olav Kulseth. Jon Hansen Øyen. Mats Olsen. Linda Bryn. Ola Langeland. Glenn André Johansen. Sverei Ei. Mari. Jørgen. Morten Brandsegg. Hellik. Svein Børresen. Petter Løkken. Og Erlend Romundstad. Tusen hjertelig takk til alle dere, og selvsagt til alle sammen da, som er med og utgjør P3-laget. Vi håper at dere har lyst til å bli med oss inn i et nytt år. Og da er det jo rett og slett på tide, Jon Inge, å ønske våre kjære lyttere en god jul. Mm. Lykke til med all den tradisjonelle og gode jakta som bruker å være før jul. Yes, og så må vi si takk til alle som har gode vært med oss som gjester og som lytter gjennom hele sesong 11. Da. Og så er vi tilbake rett på nyåret med nye episoder og sesong 12 av Jegerpodden. Det gleder vi oss til. Det gjør vi. Jeg håper at feberen er bort og stemmen er tilbake, og så tror jeg vi bare unna å være, og så ser vi som bruker den ingen til neste gang. Vi høres. Tusen hjertelig takk for at du valgte å bruke litt av tiden din på Jegerpodden.
Sjekk ut jegerpodden.no eller din favoritt podcastspiller for enda mer innhold og flere episoder. Følg også Jegerpodden på Facebook og Instagram, og ikke minst, husk å fortelle alle gode venner, familie og tilfeldige forbipasserende om Jegerpodden, slik at vi får spredt et glade budskap videre. Vi høres! Hjertelig velkommen til en helt ny... Litt av... Hjertelig velkommen til en helt ny forbanna satans dritstand. Hjertelig velkommen til en ny episode av Jegerpodden. Det er ikke så vanskelig. Ja, det er greit for stemmen hele sånn noenlunde gjennom sendingen.